Wow, har du lagd den? Jeg tegnet. Å, kjempefin! Jeg skal se det. Det som skjer I dag. Jeg skal ha utstilling på signalen. Jeg vet det her. Du kjempeflink. Jeg har ikke sett kunsten din før. Å, du, ta den, du! Wow. Jeg vil beskrive den, du. Ja, det var flott, Lotte. Hæ? Skal vi prøve å få hengt dem opp da, på veggen? Ja. Ja. Men du må fortelle meg om det siste bildet her også, da. Det Party Queen. Er det deg det også, eller? Nei, ikke meg. Det deg. Det meg, ja. Ja. Det ser jeg vel nå når du sier det. Men Lotte, jeg må bare si at du har fått solgt alle bildene dine allerede. Signalen kjøper alle bildene yes! dine, og de skal henge her nede. Vær så okay. god. Hæ? Mm. Å, vi heldige og fikk kjempefin kunst på veggene. Ja. Det vi glad for. Solgt! Mamma! Alt solgt! Hei! Mamma og pappa min, hele resten av familien min, drømmefamilien min. Det beste som har skjedd meg I hele mitt liv. Der, da, da, du! Der! Der, ja, ja, det har jeg ikke sett. Alle de tre har solgt. Ja, det har jeg sett før. Mm. Og der, ja. Det å være med helt fra starten, hvor... Det å ha Down-syndrom, det var å være mongoloid. Og til den situasjonen som I dag, det virkelig et langt spenn. Og derfor det jo liksom så synd at nå som vi vet så mye, og kan så mye, og så mange som stiller opp, så blir nesten ikke født noe med Down-syndrom. Det blir valgt bort. Så det liksom et paradoks.